hvis ikke vi har tilstrekkelig med beskattning i Norge, så vil for det første ulikhetene stadig komme til å øke. Vi ikke greier å finansiere offentlig sektor på en skikkelig måte. Og vi nødt til å ta kampen mot høyresiden, skal ikke bare skattelettelser, men deres politiske profil og agitasjon mot skatten. Men var det ikke et skatteløfte om, altså løft om høyere skatter som programmet tatt på valget i Kristiansand? Jeg hører det. Men om det, ja, og jeg uenig i det. For at det vil si rettelse. Det kan hende fordi at det kan hende fordi at argumentasjonen for de 15 milliardene ble for defensiv. Men realiteten i saken burde vi forsvart fra alt hva det har vært. For er det noe Erna Solberg virkelig står for, og som jeg mener hun bør konfronteres med, det er at hun har tatt over 100 milliarder kroner ut av fellesskapets kasse og gitt til private som ikke trenger det. Under henvisning til at dette er nødvendig for å skape ytterligere privat kapitalvinst. En helt håpløs problemstilling, etter mitt skjønn, som vi er for svake til å håndtere og for svake til å diskutere. Og vi bør ta den tunge skattedebatten på en ordentlig offentlig måte, og ikke på høyresidens premisser. Det tror jeg faktisk vi kan få store deler av befolkningen med på, hvis vi forklarer forutsetningene for hvordan vi skal bruke disse pengene. Og bare et lite spørsmål mot slutten her, Magel. Du vil ikke være rådgiver for Jonas før debatten, men jeg må også stille spørsmålet. Når vi kommer til 2021, forutsatt at dette valget vi får, kommunevalget vi får neste år, ikke går bra for Arbeiderpartiet, er det da Jonas Støre som er Arbeiderpartiets statsministerkandidat i 2021? Helt sikkert. Men la meg stille et spørsmål. Du sier at velgerne har hatt problemer med å identifisere seg med Arbeiderpartiet, de tradisjonelle arbeidervelgerne. Du sier at mange folk i partiet har problemer med å snakke om at vi er arbeiderklassen, et parti for arbeiderklassen. Gjør denne identifikasjonen det vanskeligere, altså gjør det vanskeligere å identifisere seg med Arbeiderpartiet, fordi at du har en partileder som har en helt annen bakgrunn enn arbeiderklassen, som det skal være representant for, er det et spenn der som gjør det vanskelig? Jeg tror ikke det. Se på Olof Palme. Jeg bare sier, se på Olof Palme. Så er vel for så vidt svaret gitt. Men det er ikke hele svaret det, for at det er i hvert fall et ganske godt svar. Men også litt videre på dette med Jonas. Fordi du mener at han fortsatt er Arbeiderpartiet i statsministerkandidat i 2021. Men hvordan kan du si det når du ser hvordan det har vært den siste tiden? Det er jo stemmer i ditt eget parti som faktisk går ut og sier vi vil ha Jens Stoltenberg tilbake. Er det løsningen? Ja, jeg har hørt det, men nå, jeg i min rolle forholder meg til det som partiets organer har bestemt. Og svaret på spørsmålet er fortsatt ja. Altså, du tror ikke vi får se Jens Stoltenberg igjen som statsministerkandidat for Arbeiderpartiet? Nei. Det smiler jeg rett og slett av. Det tror jeg er. Det er helt utenkelig. Og da har vi kommet til slutten av denne samtalen, Martin Kolder. Tusen takk for at du kom. Og så... Må takke alle som kom, ikke jeg da. Ja. Du er en magnet, Martin. Det var veldig fint. Tusen takk skal du ha. Da er det på tide å kalle inn neste gjest. Ja, jeg har en mistanke om at det var de som står rett foran oss fra media. Det har kommet nettopp på grunn av ikke bare den, men de som er våre to siste gjester her i kveld før partilederdebatten. Noen har spekulert i, bare ta det først, om hvorfor Gambi inviterer Per Sandberg og Bahare Letnes. Allerede lenge før sommeren, før denne saken med Iran-reisen dette sprakk, så hadde vi invitert Per Sandberg hit som gjest i kveld til denne seansen. Det vi hadde tenkt å ha som tema da, det var rett og slett Per Sandberg, som en av Stortingets kanskje tøffeste og røffeste opposisjonspolitikere, ble plutselig en veldig strigla statsråd, som var litt usynlig. Men det sier seg selv at det temaet måtte vi endre ganske raskt etter de siste ukenes begivenheter.
Så vi glad for å kunne ønske velkommen til Per Sandberg og hans kjæreste Bahare Letnes. Og da ser det ut til at vi må vente litt. Men det har jo vi gjort det hele dag, for både vi og dere som står der. Takk, da tar vi godt imot Per Sandberg og Berit Letnes. Vær så god. Hvordan har de siste ukene og dagene vært etter at dere kom hjem fra Iran? Ja, jeg vet ikke om det går an å beskrive det, eller fordi at vi har jo ikke greid å summe opp på noen slags måte selv heller. Men jeg tror nok alle som har følt med på den debatten som har gått i 14 dager, 3 uker er det for oss, så har denne debatten gått i flere måneder. Men vi skal prøve etter hvert å summere opp og se hva som er sagt og gjort. Men jeg tror nok de aller fleste der ute, og det ser vi også vi når vi får jo hundrevis av tilbakemeldinger på sosiale medier, om at dette er lagt langt utover alle mulige profesjoner. La oss gå litt tilbake og gå gjennom fakta her. Du er blitt stilt spørsmål en del ganger frem til i dag, og jeg gjentar det. Hvorfor gikk denne turen den planen? Det gjør man ganske tidlig før ferien. Men jeg registrerte at jeg har tatt alle mine ferieplaner lekka ut til pressen. Masse sms'er, private sms'er, kalenderen min, alt begynte jo å lekke. Da du skulle til Tyrkia? Ja, det var før det. Det begynte lenge før det. Og så skulle jeg da på ferie til Tyrkia sammen med min sønn Jakob. Det gikk i vasken, og derfor i stedet for å gå og trå vannet i Oslo, så satt jeg bare og meg satt oss ned og diskuterte, skulle vi reise noen annen plass? Og vi diskuterte flere destinasjoner. Og så spurte jeg bare, ja det er mulig å ta en tur til Iran. Og så begynte vi å sjekke det, og da når det gikk i boks med visum, så bestilte vi reisa 2 dager før vi reiste. Vi også har noen stille spørsmål, Per. Hvorfor, eller hvordan fikk du visum så raskt? Helt på vanlig måte som alle andre får visum til Iran. Når det gjelder da Iran-turen, du ventet med å gi beskjed til Erna Solberg. Du har i iransk presse i dag slått fast, eller sagt, at årsaken til at du ikke ga beskjed til Erna Solberg, var rett og slett at du fryktet å få et nei til å reise. Er det riktig? Nei, det er fullstendig feil. Selv om at jeg hadde varslet i forkant før, selv om jeg har fulgt alle sikkerhetsrutiner med varsling og telefon og alt, så er det ingen som kunne hindre meg å reise på ferie til Iran. Selv ikke statsministeren. Jeg så det der på VG, og jeg synes det er feil. Jeg husker ikke at jeg har sagt det. Og jeg har gått gjennom intervjuet mitt på nytt, og igjen fant jeg ingenting. Så etter dette her, så skal jeg hjem og sjekke en gang til om det var det jeg sa. Og hvis jeg hadde sagt det, sa den journalisten i London, da var det ironisk. Men det du sier er at du ble dratt uansett? Ja, ingen som kunne hindre meg å reise til Iran hvis det er eneste. Men hvorfor sa du da ikke fra på forhånd? Ja, men det var nettopp fordi jeg sa det at alt rundt min private sfære lekka ut til pressen på. Det spredte seg rundt, og så var det en situasjon som jeg skal komme tilbake til,
Det hører til den private sfæren også. Men det lå i kortene at for meg å reise til Tyrkia var kanskje ikke noe særlig fordelaktig på det tidspunktet. Vi fikk noen meldinger om det. Så det var en sikkerhetsmessig vurdering også som gjorde at du ikke dro til Tyrkia? Faktisk så mener jeg at det tryggeste jeg kunne gjøre det var å reise til Iran. Men satte du ikke samtidig da altså ditt ønske om å dra til Iran når du tok med deg telefonen, du unnlatt å varsle, satte du da ikke da personlige hensyn foran det som i ettertid viser seg å være et særdeles alvorlig spørsmål om rikets sikkerhet? Jeg følger opp, du sier, særdeles viktig spørsmål for rikets sikkerhet. Det gjenstår å se. Det er som takk fra mange påstander også. Hver dag så det kan både bare gå gjennom pressen, så ser vi en 4, 5, 6, 7 direkte løgne. Men det blir en debatt vi skal ta senere. Men dette med rikets sikkerhet og kvitt at telefonen min er hacka og så videre, det vi får jo enten svar på, eller så får vi ikke svar på det. Men det har jeg beklaget om, at jeg tok med denne telefonen. Og jeg tok med telefonen fordi at jeg var nødt til å ha en kommunikasjon opp mot Norge når jeg var ute og reiste. Men det vi lurer litt på, og sannsynligvis veldig mange av de som er i lokalet her lurer på, ikke minst media, det er jo det du sa på den siste pressekonferansen din, da du gikk av som statsråd, da du sto sammen med Erna Solberg, og så sa du til de mediene som var der, at du skulle adressere noe til media. Du skulle komme tilbake i dag, det har jo noen ord å komme tilbake, selv om ikke så mange trodde det tydeligvis. Men hva er det du skulle adressere til media? Jo, men jeg tror, uansett hva jeg måtte si om norske journalister, presse og media i dag, så vil det tolkes som at jeg sitter og sutrer. Det gjør jeg altså ikke. Jeg har vært gjennom disse stormene før. Og jeg tar den kritikken som jeg har fått helt riktig i forhold til varsling og mobiltelefon. Men den fordømmelsen som har skjedd overfor Bahareh, en kvinne som har én ambisjon her i livet, det å drive butikk, handel mellom Norge og Iran og andre land, som har en ambisjon om kulturutveksling mellom Norge og Iran. Det er det eneste du har gjort. Mens alle dere har holdt på nå i ukesvis for å finne den tråden som ikke eksisterer, og knytte denne kvinnen opp imot det iranske regimet, iransk etterretning og så videre. Dette er tøys. Dette har norsk media, norsk presse. Dere har nærmest henrettet denne kvinnen, mistet jobben sin, alt mulig forsvinner. Og det har NRK stått i spissen for, statskanalen vår, har vært verst i forhold til det. Og TV 2 nummer 2. Dette oppgjøret skal vi komme tilbake til. For som jeg sier til Dagbladet i dag, vi har ikke hatt tid og muligheter til å summere opp denne debatten, men det skal vi gjøre med, sammen med, noen advokater som ikke har norsk statsborgerskap. Det ligger jo, bare så ligger det jo en slags insinuasjon, og kanskje enda mer i det om at du nærmest er sendt ut av prestestyret i Iran for å kompromittere, eller knytte kontakt med Per Sandberg. Hvordan forholder du deg til en sånn insinuasjon? Dette er helt feil, og det har jeg sagt flere ganger, men jeg har skjønt at det hjelper ikke. Og, altså, jeg vet ikke hva mer jeg skal si. Jeg bare ber alle disse som sier sånne ting, som har lagd en veldig farlig situasjon for meg i livet, komme med bevis. Da skal jeg legge meg helt flat her for dere. Men hvordan reagerer du på det? At du kom med sånne mistanker og rykter og spekulasjoner, at det nærmest er snakk om en honningfelle? Det er også bare tull. Jeg er ekte, Per er ekte, og kjærligheten er ekte. Og også det at jeg har vært i spion for Norge eller noe sånt, og nå Per er arbeidsledig. Og hva skal med Per da, hvis jeg er spion? Og han skal jobbe i selskapet mitt, så jeg skal gi han jobb. Men du har tidligere sagt at du også har fått en god del hva du oppfatter som rasistiske meldinger. Hvordan, er det noe som har tiltatt? Er det noe som vedvarer? Altså, holder det fortsatt på? Hva synes du om det? Ja, jeg har, i så mange år som jeg har bodd i Norge, har jeg ikke opplevd så mye rasisme. Jeg elsker norske folk, jeg elsker Norge.
men denne gangen er jeg blitt litt skuffet over Norge og norske folk, fordi nå har den nyheten her har gått verden rundt, og vi fra Norge, en av mine første favorittland i verden, landet som jeg synes er veldig rettferdig, sender sånne negative signaler og hat til andre land. Men du, jeg vil lete å følge opp dette, fordi at jeg skal komme med en nyhet. At, ja, ok, jeg har gjort tre feil. Jeg har glemt å varsle. Jeg hadde med meg jordtelefon. Og så har jeg altså gått i en felle, påstår norsk presse og medier, at jeg har blitt forelsket i en kvinne med en annen etnisk opprinnelse. Særlig i mitt parti, så er det vanskelig å svelge. Så jeg skal komme med en nyhet til. Jeg har ikke bare funnet meg en jente med en annen etnisk opprinnelse. Du har også tilhørighet i AUF. Så Støre, kanskje som er ute og bromme i dag, Hamas Støre. Hvorfor kontrollerte ikke Arbeiderpartiet denne kvinnen når han var medlem i AUF da, hvis han var en sikkerhetsrisiko? Og jeg må si, Trygve Hegnar i dag på lederplass stiller spørsmål. Det er ingenting som stemmer med denne kvinnen, sier Trygve Hegnar. Hva i all verden med Trygve Hegnar om det? Jeg vet at alt stemmer med denne kvinnen, tror meg. Og Trygve Hegnar skjemmes burde han, for han har sannsynligvis aldri vært i Iran. Og det er også det til dere i pressemedia. Dere har også brukt hemmelige kilder, anonyme toppdiplomater, avhoppere, folk som aldri har vært i Iran, og så videre. Det er det dere har brukt som bevis mot Bahare. Det finnes ikke fnugg av bevis. Det er påstander, spekulasjoner, dritt og lort, og det skal vi komme tilbake til. I bok, har jeg skjedd? Ja, i bok, og så som jeg sa, vi er i kontakt med, ja, ikke ubetydelige advokater. Så det, av dette så følger det en serie mulige rettssaker fremover? Ja, det gjør det uansett. Altså, vi går gjennom all presse og media vi nå, og det handler ikke bare om presse og media og journalister der, men det handler om privatpersoner som har vært ut med utsagn, som jeg synes var helt utrolig, at det hører ikke hjem i Norge i hele tatt. Er du overrasket? Du har følt norsk debatt lenge, norsk innvandringsdebatt og så videre, og vært en del av den veldig lenge. Er du overrasket over de reaksjonene som Berge har fått? Ja, jeg må si at jeg har aldri min villeste fantasi. Aldri. Altså, vi har hatt debatter om mobbing, netthets og alt dette. Denne debatten har jeg vært med på i 15 år i politikken. Men det vi har sett her nå, det har jeg aldri min villeste fantasi kunne tenkt meg finnes i det norske folk og hos norske journalister. Altså, det finner ord for det. Men da er noen egne partifeller, både Tybring-Gjedde og andre, går ut og kritiserer om Masiakersvar var ute, og er svært kritisk til både turen og forholdet. Ja. Hva tenker du om det? Det er folk som har stått av nært i mange, mange år, backa deg, støtta deg, og så gjør du noe, og så plutselig så har du de helt på sitt. Jo, men Tybring-Gjedde må gjøre noe med kompetansen sin, vet du. Han mente jo faktisk at en fiskerimesters jobb var å telle fiskene. Men det er litt mer omfattning som så. Fiskeriministeren er en av de viktigste jobbene Norge har per dags dato i forhold til handel og det vi skal leve av i fremtiden. Men samtidig skal jeg være skuffet over det. For der kommer også fordommene frem. Når jeg var i Iran i 2016, så ble jeg tiljublet. Til og med av VG ble jeg tiljublet for en viktig jobb jeg gjorde. Og det var i det øyeblikket, den uka jeg var i Iran i 2016, allerede da så var jeg forelsket i landet og i folket. Men kjære vene, kjære journalister, presse, media, hvis ikke vi fra Norge skal kunne snakke opp folk, snakke opp et land, hjelpe et land og et folk som lever i et diktatur, hvis ikke vi skal være dem som snakker opp folket og hjelper folket og vise hvor flott det er i dette landet, hvem skal gjøre det da? Og når du gjør det i Norge, så blir du altså knyttet til et regime. Det er fantastisk, helt utrolig at NRK får til å vinkle det på denne måten. NRK, totalt kompetanseløs når det gjelder Iran. Totalt uten kompetanse. De har bare slengt ut en hel masse påstander uten å kvalitetssikre de svarene og de ekspertene de har dratt inn. Men er du helt blind for at det du har gjort,
det vi har stilt opp for i ambassaden og så videre, blir tolket, ikke minst av dine egne partifeller og dine tidligere støttespillere, som en slags indirekte, om ikke støtte til prestestyret, så i hvert fall noe som ligner på det, at, og at det er uventet akkurat av deg. Nei, altså at noen i partiet mitt reagerer på dette, det er helt greit, men jeg skal ta et oppgjør med senere. Men, er det greit at de reagerer? Ja, nei, men det er helt greit. De må avsløre seg selv i forhold til det. Men altså, når jeg deltar på Nordhus, og når NRK ikke vet hva det er engang, og sammenblander det med feiring av revolusjonen i Iran, da trenger NRK, TV 2 og alle andre et kompetanseløft. Det er altså en feiring, det er altså en feiring som feires av 400-500 millioner mennesker, der at amerikanske presidenter er med å danse og helt tala. Det er altså kritisert for å delta på i Norge, i demokratiet Norge. Ja vel, så var jeg etter en invitasjon som statsråd til stede på nasjonaldagen til Iran. Jeg var jammen ikke alene da. Og da tenker jeg alle dem som var da, var 400-500 mennesker som var på denne tilstellingen. Men altså alle dem som var med på denne nasjonaldagen til Iran, dem er altså tilhengere av regimen, prestestyret i Iran. Jeg har hørt sånn tøys. Jeg har vært på en rekke tilstellinger, både som stortingsrepresentant og som statsråd. Og så må man gjerne kritisere det. Vi har ambassade i Iran. Iran har ambassade i Norge. Og da skal vi liksom blokkere det ut. Det er ikke sånn demokratiet fungerer. Men litt tilbake til partiet ditt også. Da Sylvi Listhaug gikk av som statsråd, så steg målingene drastisk, og FNP var oppe på over 20%. Gikk det ikke nok ned igjen, men rett etterpå gikk det opp. Hun var jo en som snakket mye om innvandring, det gjorde du også. Men nå, når du går av, så går målingene ned til 10-tallet. Hvorfor er det sånne store forskjeller? Nei, men altså, hvis vi, som jeg har sagt, hverken jeg eller bare har analysert debatten, men vi har jo sett det meste av det. Og det er klart at når debatten blir på dette nivået, så er det klart at det går ut over noe. Når presse, media og alle sammen, og til og med mine egne, mener at jeg som nestleder i FRP er knyttet til regimen i Iran og hyller prestestyret, så er det klart at det går ut over noe. Det er klart. Og derfor så har jeg tatt ansvaret å gå av også. Men dette skal selvfølgelig rettes opp. Men jeg tror... Det at Fremskrittspartiet nå har gått ned på meningsmålet nå, det er sammensatt. Og det tror jeg, om jeg er innenfor partiet, eller om jeg er utenfor partiet, så tror jeg jeg skal bidra til å snu den trenden. Du sier at du valgte å gå av. Hadde du egentlig noe valg? Nei, til syvende og sist så hadde jeg selvfølgelig ikke noe valg. Men jeg registrerte at jeg hadde tillit både til statsministeren og partilederen onsdag i forrige uke. Men det er klart at... Hva skjedde i mellomtiden da? Jo, det er ganske enkelt. Den som står her, den bygde opp denne kvinnen til å være en sikkerhetsrisiko for Norge. Og derfor så ble jeg da automatisk sårbar som statsråd. Når hun da bygges opp og henrettes på denne måten som vi har sett nå, så skjønner til og med jeg at når det blir etablert som en sannhet, så er det en problemstilling. Men mener du... Så summa summarum, så hadde jeg ikke noen mulighet. Men mener du at årsaken til at du nå er ute av regjeringen, er hvordan mediene har håndtert saken, og ikke hva du faktisk har utsatt, på en måte, deg selv eller nasjonen, og dine egne handlinger, eller mangelbehandlinger? Men jeg gjentar. Det var kjent at jeg ikke hadde varslet. Det var kjent at jeg hadde meg ut telefon. Fortsatt så hadde jeg full tillit. Jeg hadde full tillit frem til onsdag i forrige uke, og da var det ikke ukjent at jeg hadde gjort disse sikkerhetsbruddene på rutinene. Og det var ikke noen nye sikkerhetsbrister som ble avdekket, for eksempel Kina? Det var kjent, alt var kjent i forrige uke i forhold til det. Så derfor skjedde det, og når jeg ba om å gå av i forrige uke, så skjønte jo jeg at dette kunne jeg ikke stå i. Dessuten, uten at presse og media har noe med det, men jeg skal dokumentere også masse artige spørsmål fra journalister som går rett i min private sfære, og som har pågått i 2-3 måneder. Så uetisk som det går an å få det til. Journalister i Norge har altså brukt kildemateriale som går langt ingen konflikt jeg er i privat. Det skal jeg også legge frem dokumentasjon på. Det er helt nytt i norsk journalistikk at journalisterne senker seg ned på et sånt nivå. Hvor lei det er det, hadde jeg på å si, eller hvor trist er det, hvor stort er fallet liksom ved at du nå måtte gå fra denne jobben? Det er selvfølgelig det er vemodig. Men først og fremst fordi at det å være fiskeriminister har vært en fantastisk jobb, og det er utrolig muligheter der. Utrolig muligheter. Men akkurat i dag
så føler jeg, tror jeg, både jeg og bare at lettelsen begynner å komme. Lettelsen begynner å senke seg innover oss. Vi får nå, ja, om ikke timesvis, ikke langt unna, tilbud fra hele verden i forhold til dører som åpner seg. Kan du gi noen eksempler på hva det dreier seg om? Ja, det alt ifra det ene til det andre. Men ja, da nøyer vi oss med det ene. Men jeg registrerer at det var det avvis i dag som slo fast at jeg har fått meg jobb opp i Fauske. Men det kan jeg avvise med en gang da. Men altså, vi ser nå muligheter. Vi prøver å legge det tilbake oss. Vi skal skrive en knakende god bok på kortest mulig tid. Det at vi skal legge fram alt mulig av dokumentasjon, fakta i forhold til dette. Og så skal vi se fremover. Og så skal vi en tur til Iran. Ganske fort. Med telefon? Vi skal ha med telefon, ja. Absolutt. Men da er det sånn at når du reiser til Iran, hvis ikke man jo er klar over det, så må man kjøpe seg internett når man kommer dit. Så ja, i løpet av et par måneder så tar vi en tur til Iran, tenker jeg. Og en del andre rekke diktatoriske land i verden. For å møte folket, ikke for å, at vi er støttet til regimen. Du, Per, i tillegg til at du gikk av som statsråd, så gikk du også av som førstenestleder i Fremskrittspartiet. Ved å gjøre det, så åpner du, for å si det på din måte, nærmest en firefelts motorvei inn til det vervet for Sylvi Listhaug. Ja, det i hvert fall sikkert at denne regjeringen bygger vei. Så det blir masse nye motorveier fremover her. Det skjer vi ikke minst når vi kjører denne strekningen her. Men hvordan har du fått noen reaksjoner på det i partiet? Nei, ikke noe. Altså at Sylvi har vært en favoritt. Det var lenge før jeg ristet i rad, for å si det sånn. Sylvi har vært en av mine favoritter i lang, lang tid. Så det er helt naturlig at hun seiler opp som en god kandidat til å gå inn i ledelsen i partiet. Men jeg mener jo at Fremskrittspartiet er veldig godt forspent, ja. Med kandidater til å gå inn i ledelsen i Fremskrittspartiet. Så men at Sylvi er en favoritt, det er jo ikke noen overraskelse. Og det synes du det var greit å åpne for? Ja, om jeg hadde åpnet for det da, så hadde jo valg på nestledere på landsmøtet neste år allikevel da. Og jeg kan jo bare si det, ingen som, det kan jeg tilhåpe meg si nå, ikke sant? Jeg ville ha trekt meg på, som nestleder på landsmøtet neste år allikevel. Det har ligget i kortene i lang, lang tid. Så den åpningen hadde jo kommet da i februar, når jeg har gitt beskjed til valgkomiteen i Fremskrittspartiet. Jeg må spørre om det. Du gikk av statsråd, du har trekt deg som nestleder i partiet. Kommer en til at du trekker deg ut fra hele partiet og melder deg ut? Aldri. Kjent aldri, kanskje. FRP, det er mitt, det, altså, jeg greier ikke å bevege meg utenfor dette partiet. Men du føler du deg velkommen der? Altså, du sier til Dagbladet nå i kveld at du er for opp av dine egne. Ja, ja noen. Ja. Altså, jeg har full tillit til Siv Jensen, og jeg er rimelig sikker på at Siv Jensen har full tillit til meg også, på tross at de to feilene, eller tre feilene, de tredje feilene sitter her nå. Så jeg er rimelig sikker på det. Og jeg tror at jeg også på utsida som medlem i FRP vil bidra til at Fremskrittspartiet når nye høyder igjen. Det er ikke noe grunn til at Fremskrittspartiet skal ligge og vake mellom 10% og 15%. Det norske folk har behov for og trenger Fremskrittspartiet alle mulige måter. Men jeg vil si, det er alle dem som har vist misnøye i Fremskrittspartiet, helt siden 2013. Det er noen som har vært misfornøyd hele tiden. Med regjeringsprosjektet, da, eller? Ja, hele regjeringsprosjektet. Altså, noen har daglig, hver time, vist misnøye mot at vi sitter i regjering, altså i eget parti. Og så leverer vi altså resultatene langt utover det som har vært mulig. Og jeg registrerer at dem som fortsatt er misfornøyd, de vil fortsatt stille seg utenfor og rope i skogen. Jeg har vært med i dette partiet så lenge. Jeg var lei av å stå og rope i skogen. Vi kom i posisjon. Vi gjør det utrolig bra i regjeringen. Men allikevel så er det noen som ønsker å rope i skogen, stå utenfor, uten påvirkning, uten makt eller noen verdens ting. Og dem er det fortsatt. Og dem må da på en måte avklæs før at dette partiet, Fremskrittspartiet, samler troppene i stor marsj mot nye store høyder. Og nå snakker du om deler av stortingsgruppa til FRP. Jeg snakker om mange i vårt parti har vært misfornøyd med dette prosjektet helt fra første dag. Jeg også har vært misfornøyd med resultatene på enkelte områder. Men jeg ser jo helheten i det Fremskrittspartiet har fått det gjennom å sitte i posisjon. Hadde ikke vi sittet i denne posisjonen, så hadde jo situasjonen vært en helt annen.
Innvandringen har vært betydelig høyere. Mindre infrastruktur, skatte- og avgifter har vært høyere. Vi prøver å forenkle, men det er redan vi prøver seg. Vi har i hvert fall prøvd å forenkle hver eneste dag, og det er altså god FRP-politikk. Det er det vi har gått til valg på gang etter gang, og så er man misfornøyd. Men hvorfor venter du med å komme med den analysen offentlig, og eventuelt da gjøre noe med det til du har gått ut av nestlederjobben og ut av politikken? Jo, men kjære vene, hva du tror jeg har gjort som nestleder i dette partiet da? Det er jo ikke sånn at jeg har vært ikke av dem som sitter i interne møter i Fremskrittspartiet. Og når jeg tar opp disse utfordringene, så går jeg til journalist i Akersgata etterpå å lekke dette. Se hva undertegnet har gjort gjennom programbehandling, resolusjonsbehandling, både på landsstyremøtene og landsmøtene våre. Så er det jo nettopp det jeg har sagt nå. Og jeg har vært med på utrolig mange konstruktive forhandlinger. Det er at det blir steintøft langt på natt. Det er at vi har fått gjennomslag for FRP-politikk. Men fortsatt så er det noen som er misfornøyd, og det er så håpløst det blir så lite konstruktivt for våre statsråder, for regjeringen, og hele tiden legge kraften sin i å se fremover og gjøre Norge enda bedre enn det faktisk er. Du har vært på Stortinget siden 97, du har vært statsråd de siste 2,5 årene. Du nevnte i forhold til nestleder der, tidligere så har du jo sagt at du skulle trekke deg, og så har du stoppet for partiet og tatt en ny periode som nestleder likevel. Nå er det slutt. Klarer et politisk dyr som Per Sandberg å holde seg helt borte fra den politiske debatten selv, for nå er det definitivt slutt? Ja, nå er det slutt, og i hvert fall sånn som vi har opplevd de 2 triste dagene jeg var her igjen nå, så får vi mer enn noe å gjøre. Hvis vi skal takke en ja til halvparten av de tilbudene vi har fått, så blir det ikke tida til å drive politikk. Men jeg er rimelig sikker på at Per Sandberg har ikke forsvunnet. Jeg vil alltid være til stede på en eller annen måte. Men parti, altså politikk på dette nivået, selv mot statsministeren, så takk for nå, Per. Takk for denne gangen. Så vet jo jeg av erfaring, man skal aldri si aldri. Men akkurat nå så fører vi litt mer og mer lettelse i forhold til alle de andre dørene som åpner seg, og alle de mulighetene vi skal ta tak i. Du bruker noen måneder på å skrive denne boka fortest mulig. Det viktigste for meg nå, det er 2 prioriteter jeg har, som er avgjørende i forhold til at jeg trakk meg også. Det ene er at jeg ikke har sett min sønn på snart 2,5 måneder, og det andre er å frikjenne bare. Det er de 2 viktigste oppgavene mine fremover, og det skal jeg bruke all min kapital, all mitt overskudd, all min energi på. Bare var inne på det i stedet folk som skal jobbe sammen fremover. Da ligger jo litt i korta da, at det er innenfor fiskerinæringen dere skal jobbe sammen. Hvordan vil det være mulig? Du vil sannsynligvis, hvis du skal jobbe ned, du vil sannsynligvis få en lang karantene. Du vil sannsynligvis få et langt saksforbud. Hvordan blir det å være Per Sandberg og hjemme i det som i teorien da, kan være inntil 2 år? Jo, men du tenkte, altså, du fikk jo nettopp et jobbtilbud her da. Nå får jo kanskje du skal si, altså dette... Vi er jo kalt fiskeeksportør nå, det har blitt kalt i 3-4 måneder. Det var Fiskeribladet som startet med det. Og det er klart at for det første så har jeg ikke eksportert en reke enda. Og har ikke importert et rekeskall. Og dette selskapet som passivt er godt beskrevet, ja det tror jeg bare jeg kan svare på selv, men det er utifra at man er faktisk optimistisk og tror på at det skal skapes handel mellom Norge og Iran. Og det er... Ja, bruk hans mikrofon. Ok. Og selskapet mitt, den skal drive med eksport og import av alt mulig. Biler, skiutstyr til Iran. Jeg vil selge norske skiutstyr til Iran. Altså, selskapet mitt, det er bare tull at det står at jeg skal bare drive med fisk. Jeg skal drive med alt mulig. Og direktør i det selskapet er deg, det er ikke Per. Det er meg. Altså, Per fikk høre om selskapet mitt via journalister. Han visste ikke det. Da er tiden kommet til at vi takker dere for at dere stilte opp. Tusen takk skal dere ha. Tusen takk. Bare litt praktisk nå, for at dette skal gå den forstand er mulig, så det er veldig fortsatt mulig. Flere av dere har skrevet dere opp på liste, vi tar de først. Min kollega Alexander noterer de dere opp, dere som ikke har skrevet dere ennå.
Han står her ved siden av meg. Og så, rett og slett på grunn av tiden, så blir det ikke tid på mer enn 2-3 spørsmål til hver. Da kan dere velge selvfølgelig om dere ønsker å stille de spørsmålene til Per, eller til Bar. Da begynner vi med NRK. Tusen takk. Det må være på. Neste år må også feire med oss. Med oss, nå blir det sammen til oss. Ja, vi kommer. Bare send en invitasjon. Send invitasjon. Det mange av oss her i... Ja, jeg vet. Vi har vært i andre... Du må flytte litt. Ja, vi sett. Vi må ha en mikrofon eller svare. Nei, bare ikke. Kan jeg komme over da? Men andre, den virker ikke. Nei, de har regel. De har regel, vet du. Det som å sette på temperaturen. Trekk litt tilbake, folkens. Unnskyld. Da du møtte Letnes, var det noe med hos bakgrunnen som gjorde at du tenkte du måtte kamp til varsomt? Jeg møtte bare første gangen i november i 2015, og da kom han og presenterte seg som skogning. Det var det første møtet vi hadde. Og da gikk det 2 år før at vi møttes igjen, helt tilfeldig på Karl Johan. Ingen noen gang at det har slått meg hele tatt. Disse spekulasjonene som har vært gjennom de siste 3 månedene, og det tror jeg vet best selv. Nå har du faktisk et fra til din sjef, Erna Solberg, om at dere var blitt et par. Nei, datoen husker jeg ikke på, men orienteringen til statsministerens kontor, det var en orientering om at jeg hadde fått meg en kjæreste med en annen etnisk opprinnelse. Og det gjorde de med bakgrunn i at det kom bekymringsmeldingen til SMP. Så de kom før du sa et par? Ja. Letnes. Ja. Har du 2 mikrofoner, du? Ja, jeg har 2 kameraer også. Er vi klare? Er vi klare? Ja. Ok. Per Sandberg, du kommer med en kraftig salve mot pressen om at det er beskrevet feil om dere. Hva er det du kritiserer pressen for helt konkret? Det er den heksejakten og den henrettelsen TV 2 og NRK har stått i spissen for i forhold til hva har det. Dere har bært bensin. Den iranske myndigheten eller regimet. Hele tiden, til og med i dag gjør dere dette. Men dere har fnugg av bevis. Det er bare påstander. Dere har ikke dokumentasjon. Dere bruker ubrukelige eksperter for å dra i denne tråden. Og det skal vi bruke litt tid på, for det vil også NRK og TV 2 innslå etter hvert. Men, jeg har ingenting med meg å gjøre, og de feil jeg har gjort. Dette handler om et karakterdrap på en kvinne, 28 år, som har integrert seg i det norske samfunnet, og som har en ambisjon, driver butikk, handel, som i dag betaler skatte- og avgiftene på livet. Og som dere har satt i spissen for, og så mest mulig mistanke om. Jeg har selv deltatt hos dere. Dere har presentert feil på feil, løgn på løgn, inkompetanse på inkompetanse. Og det skal jeg komme tilbake til. Hva er ditt forhold til Iran nå? Det blir fremstått i dag fra intervjuet i går med Bahare, at du skal... Men det å, jeg har skjønt det da, når du er fra Sandberg eller du er fra FRP, snakker med folk i andre land, så tiljubler du regimet i disse landene. Det er jo sånn det er fremstilt, blant annet av TV 2. Motarbeider du regimet i Iran? Motarbeider du regimet i Iran? Nei, jeg har sagt det. Det er en ganske tøff ordning.
Utsatt for systematisk løgn. Jeg bare knyttet til regimet I Iran, fordi at jeg snakker om landet, og så videre. Det skjønner jeg da feil I det norske demokratiet. Alle løgnene, spekulasjonene de siste ukene, månedene, det jo imot Bahari, som da alle journalisterne kjemper en kamp om, for å finne det lille tråden eller beviset for at hun har hatt tilknytning til myndighetene, etterretning I Iran eller regimet. Noe som fullstendig bare sprøyt og bare tull. Jeg har tatt min kritikk. Jeg gått av som statsråd. Jeg gått av som nestleder. Men det jo fordi jeg har gjort mine feil. Det kritiserer jeg ikke. Det tar jeg ansvar for. Men det dere har gjort imot denne kvinnen, Mujahedin-gruppen, som en organisasjon mot regime, ja, og kan bli straffet til en vanlig som driver med kultur. Jeg fikk oppholdstillatelse I Norge, UDI sendte meg vedtak. I vedtaket sto det jeg må skaffe meg min oppholdstillatelse stempel til passet. Jeg kunne ikke få norsk pass fra dag 1 jeg kom til Norge. Det norsk lov. Det samme. Du har... Du har forkjent for at du ikke... Hei, hei. Gi litt ro. Hei, Per. Bra. Jeg så at jeg besøkte din far I Iran. ...18-åringen som fra Iran for jeg et litt tvangsgiftet. Jeg 28 år nå. Jeg økonomisk sterk, jeg sterk kvinne, jeg norsk. Jeg sterk. Per, hva skal du ta deg til? Ja. Du fornøyd med det?
Ja, bare vi får fart på dette selskapet, så må det jo være noe... Nei, men altså, det åpner seg nye dører. Og det er derfor at jeg sier også at nå begynner lettelsen litt sånn å senke seg innover oss, for at vi ser at det åpner seg masse spennende dører og ting å jobbe med fremover. Veldig fint, takk. Da har du en nettavisen med meg. Adressen kan gjøre seg, kommer rundt. Dere må være reddskere. Thank you.